til å gjøre det groveste arbeidet, flytte de største steinene og massen, og etterpå så gjør de alt arbeidet. Ser det når vi går her i hagen, at her bruker dere faktisk noen timer i løpet av en sommer? Ja, det blir en del timer. Så... Ser du på det som arbeid, eller? Nei, det er avkobling og rekreasjon og bare kos for meg. Altså, jeg koser meg i hagen. Jeg er veldig glad for at jeg har fått denne hagen. Ja, og du ville heller ikke hatt mindre bed, mindre kanter eller mindre blomster? Nei. Jeg regner med at du gjør ikke alt dette alene. Nei, jeg hjelper mannen. Hjelper mannen? Ja, men Beddo er mine hovedsakelig. Han har plenen og kantene. Mannen din, han bruker øks på kantene. Ja, han gjør det. Jeg har et triks. Dette er en gammel sag som jeg har kuttet med en vinkelsliper. Ja. Og så synes jeg jeg måtte male den. Ja. Den her skal du få av meg etterpå. Å, det er hørt. Se her, ja. Så lager kanten rett opp. Ja. Det var jo kjempe. Og da har du en kjempelurt, ja. Ta brødene ned i øynene. Ja. Jeg hiver hele den, for her ligger det som regel litt frø. Ja. Så tar jeg bare det rett i komposten. Ja. Ser naboen har vært uheldige med den harde vinteren og tuja-hekken. Ja, det har de. Den har vært så fin helt siden de plantet den, men i vinter, så i slutten av februar, så røyk den altså skikkelig stygg. Nordausten så... Nordausten og frosten. Ja, og tørke vel. Og det er klart, hvis han nå er ute nå og så prøver å ta vekk de greiene som er brune, så vil den i løpet av sommeren antageligvis bli like fin. Ja, for da vil han begynne å skyte igjen og komme tilbake igjen til... sitt gamle jeg, sånn som en tujahekk skal være. Inntil huseggen er det heller ikke ideelt at det skal være blomster. Nei. For det er jo den toreste plassen, og så er det drens nede under. Og da blir det jo veldig ryddigt. Ja, så det var jo en helt klar tanke med at vi ville ha stein rundt hele huset. Rundt hele huset, hva planen ville jeg ha stein. Og i første omgang tenkte vi skifer, men så ble det så dyrt. Så gikk vi på dette. Stein fra Fogn. Tanken vår også var lettstelt. Altså, vi har jo et hus som er enkelt å vedlikeholde utvendig. Og lettstelt, sånn, altså ikke for mye inntil hus og ikke for mye sånn... Og da har du også valgt hva du vil ha av stell. Ja. Ikke sant? Det liker vi ikke, så det har vi ikke, og så har vi heller blomstene og beder, og kantene og plenen til mannen. Ja. Og her er det en takløk som hamner på bakken. Ja, av og til så deler jeg opp takløkene jeg har, og så hadde jeg så mye, og så er det det å hive der, så bare... setter jeg en bitteliten der, altså. Og den har blitt veldig fin, synes jeg. Den får jeg masse skrøyt av om han. Ja, den er veldig yndig, ja. Og det viser jo at han trives. Han trives, han breier seg og breier seg, og det ser du han blir også større nå i år, med alle disse små utløpene. Her er det en svære stein. For det er jo ikke folk flinke nok til, men du har flere av dem. Ja. Jeg er veldig glad i stein selv, og hadde lyst til å ha det i Beddo, og Marit Tveitevold er også glad i stein, så det var jo ute og tegnte her. Det er Tor Arne Gahr som har funnet disse steinene til oss. Ja. Og denne var han veldig stolt av, og den syntes han skulle passe i det beddet foran huset. Veldig, ja. Men når han kom med denne steinen da, så kom han med han på gravmaskinen, og han er jo en dyktig gravmaskinfører. Ja. Jeg mener han snakket om han var 13 tonn. Jeg vet ikke om det synes det var mye, men det er jo en del som ligger unna. Ja. Så kjørte han inn her, og så snudde han... Altså han snudde gravmaskinen inn sånn, så hadde han steinen foran, og så snudde han over og skulle legge han ned, og så tippte hele gravmaskinen. Hele maskinen. Og huset sto her. Ja, og da, det var vel sånn ifra at han skar ned i taket, så da...
Da var det litt sånn. Så nå blir han liggende? Nå blir han liggende, skal ikke flyttes på, nei, overhovedet ikke. Og så er det greit å ha en varme stein og sette røven nedpå. Ja, det er det. I kveldstund. Ja, god og varm. Og sola stopper. Ja. Det kjekkeste jeg gjør, det er å være behagelig.